Gunnar Knudsen var en av våre mange krigsseilere. Han fikk oppleve de mest forferdelige ting under krigen. Både det å se båter med gode venner sprenges i lufta, folk dø omkring seg og så selv bli torpedert. I mange år klarte han ikke å fortelle om disse fryktelige opplevelsene. Men etter å ha blitt bedt om å være med på aktive fredsreiser som tidsvitne løsnet det. Mens jeg ser på den, så kommer en ny torpedo bortover vannet. Og da tenkte jeg at den er beregnet på oss. Vi skal være med ham på en tur med aktive fredsreiser til Normandie, der han var med på en av båtene som var i første rekke under den allierte invasjonen på D-dagen den 6. juni 1944. Alle sammen er jo kors som bare er gravert inn navn. Gunnar Knudsen fikk en rekke utmerkelser for sin innsats under krigen. Høyest henger kanskje Frankrikes høyeste utmerkelse, Æreslegionen, som han fikk overrakt av den franske president Jacques Chirac, søndag den 6. juni 2004, på dagen 60 år etter D-dagen. Nå ser dere det grønt og fint. Vi så ikke så mye som et grønt gress her den gangen. For da vi kom på land, da så vi jo da alle soldatene som var kommet inn i første pulje. Og vi kom da en halvtime etter dem og kjørte opp av land. Men det samme, vi kom på land, så var det vel ikke et minutt etterpå en gang. Så var det omtrent som vi skrudde på en bryter. Og så var det bare røyk og ild, alt sammen. Det var tusen på tusenvis av underminerte miner, og det som vi da gikk opp i lufta. Vi ble jo bare stående, for vi regnet aldri verden med at dette ville vi overleve. Og det kan dere jo tenke dere, når vi kom inn på den stranda her, og så alt dette. Og så plutselig så var det bare armer og bein. Så det var... Det er helt ufattelig hvordan det kunne være. Så det... Ja, det greier ikke å fortelle nesten om det. For det er som en gjenopplever dette. Det er helt forferdelig. Men jeg tror det er veldig viktig at sånn som deg som har opplevd krigen forteller dette videre til de unge, fordi at fred kan jo for andre bli litt teoretisk, og ja, en skjønner egentlig ikke betydningen av fred før en skjønner hvor forferdelig krig er.